Leksjon 1. Navigere transport. Du kan ta taxi, buss eller undergrunn. Det avhenger av dine preferanser. Det høres veldig praktisk ut. Jeg setter pris på å ha flere alternativer. Hver har sine fordeler. Drosjer er mer komfortable, men kan være ganske dyre. Jeg skjønner. Busser da? Busser er økonomiske, selv om de kan ta lengre tid på grunn av hyppige stopp. Det er et rettferdig poeng. Og hva med undergrunnen? Undergrunnen er vanligvis den raskeste måten å navigere i en by på og minimere reisetiden. Å reise under jorden virker ganske eventyrlig. Jeg må prøve det. Bare sørg for å sjekke rutene før du går ombord, da noen stasjoner kan stenge uvente. Leksjon 2. Fasiliteter og vurdere. Tilkobla? Det høres perfekt ut. Er det noen spesifikke fasiliteter jeg bør se etter i overnattingssteder? For et gjennomtenkt spørsmål. Jeg anbefaler å sjekke for inkluderte frokostalternativer. En gratis frokost vil absolutt gjøre morgenene enklere. Egentlig. I tillegg, se etter fasiliteter som Wi-Fi og vaskeritjenester også. Wi-Fi er avgjørende i disse dager. Det kan utgjøre en stor forskjell, spesielt for arbeidsrelaterte saker. Absolutt. Jeg synes også at en god beliggenhet er viktig for enkel tilgang til attraksjoner. En sentral beliggenhet vil definitivt forbedre opplevelsen vår. Til slutt, vurder å lese anmeldelser for å måle tidligere gjesters opplevelser. Et utmerket poeng. Jeg skal gjøre det for å sikre at oppholdet vårt blir hyggelig. Leksjon 3. Familiesamtaler. Ingen omdømme å miste. Nightingales familie ble forferdet over planene hennes. Faktisk var slike ambisjoner ganske ukonvensjonelle for sin tid. Hennes ambisjoner utfordret samfunnsnormer på en bemerkelsesverdig måte. Det er fascinerende hvordan en persons besluttsomhet kan påvirke en hel families syn. Veldig sant. De må ha følt en blanding av frykt og stolthet over valgene hennes. Hvor herlig kompleks familiedynamikk kan være. Jeg er enig. Det oppfordrer en til å reflektere over sin egen families drømmer. Og viktigheten av å støtte dem, selv når de virker skremmende. Nettopp. Nightingales historie er en kraftig påminnelse om mot. Leksjon 4. Ekstra hjelp. Er det noe annet jeg kan hjelpe deg med? Egentlig har du noe ekstra vev. Jeg ser ut til å ha en rennende nese. Selvfølgelig. Vær så god. Du vet, det virker ganske vedvarende. Det er det faktisk. Jeg må være allergisk mot noe i luften. Kanskje det er pollen fra de vakre blomstene utenfor? De er fantastiske, men de kommer til en pris, gjør de ikke? Absolutt. Det er som om skjønnhet alltid har sin pris. Jeg antar at det er sant i mange aspekter av livet. Foreslår du at vi alle bør ha et skjønnhetsbudsjett? Leksjon 5. Været i Sør-Amerika. Ikke ennå. Hva vil du foreslå for Sør-Amerika? Generelt er været behagelig fra juni til september. Interessant. Det er vanligvis vintertid der, er det ikke? Ja, men det er mye varmere i land som Brasil. Jeg skjønner. Så bør man pakke sommerklær i stedet? Nøyaktig, men en lett genser kan være nyttig for de kjøligere kveldene. Det høres ganske praktisk ut.
Hvilke aktiviteter vil du anbefale? Å vandre i fjellet og utforske de livlige byene ville være ideelt. Det høres herlig ut. Nå, hva med maten? Leksjon 6. Bestillingsendringer. Fra 12. til 17. juli? Utmerket. Vennligst gjør endringene i reservasjonen min. Sikkert. Vil du ha en bekreftelses-e-post etterpå? Det ville være veldig nyttig, takk. Du er hjertelig velkommen. Vil du delta på noen arrangementer under oppholdet? Ja, jeg har flere planlagt. Jeg hører at festivalene er ganske spektakulære. Det er de virkelig. Kulturelle feiringer gir et fantastisk preg på reisen. Absolutt. De gir uforglemmelige minner. Har du en favorittfestival du gleder deg til? Leksjon 7. Reisedatoer. Hvilke datoer ønsker du å bestille for? Jeg ankommer 15. juli og blir i 1 uke. Det høres perfekt ut. Har du vurdert reiseruten din? Jeg har en grov oversikt, men jeg vil sette pris på noen forslag. Hva med å utforske kystområdene? Strendene er fantastiske. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker havet. Jeg tror du vil like den lokale sjømaten også. Jeg er ganske glad i sjømat. Det virker som en kamp laget i himmelen. Ganske faktisk. Bør jeg sikre meg en bungalow ved stranden? Leksjon 8. Nyte stranden. Det høres perfekt ut. Jeg elsker stranden. Hvor lang tid tar det å komme dit? Omtrent 2 timer med bil, avhengig av trafikk. Det er ganske rimelig. Jeg kan nesten ikke vente. Har du en favorittstrandaktivitet? Jeg liker å svømme, men jeg elsker også bare å slappe av med en god bok. Det høres ut som om du har planlagt den ideelle stranddagen. Ganske så. Ingenting som lyden av bølger for å berolige sjelen. Jeg er helt enig. La oss pakke litt snacks. Leksjon 9. Hjelpe i dag. God morgen. Hvordan kan jeg hjelpe deg i dag? God morgen. Jeg har problemer med et nettsted. Hva ser ut til å være problemet med det? Det ser ikke ut til å godta passordet mitt. Det kan være ganske frustrerende. Har du prøvd å tilbakestille den? Jeg har, men jeg får fortsatt en feilmelding. La oss se om vi kan feilsøke det sammen, skal vi? Det ville vært fantastisk. Takk for hjelpen. Det er min glede. Jeg liker å løse problemer, spesielt disse små mysteriene. Leksjon 10. Matvariasjon. Ja, det vil sikre et godt utvalg av mat for alle å nyte. Absolutt. Variasjon har en tendens til å begeistre ganen. Tenk deg en buffet der alle finner noe herlig. Det er drømmen. Hva med dessertalternativer? Et utvalg av kaker og bakverk vil sikkert heve opplevelsen. Og jeg har ganske lyst på bakverk. Litt overbærenhet gjør aldri vondt. Avtalt. Livet er for kort til å hoppe over dessert, tror du ikke? Faktisk! Jeg vil gjerne omfavne den filosofien. Nå er det avgjort. En fest er i vår fremtid. Leksjon 11. Camping eller hoteller. 2 uker høres bra ut. Skal vi campe eller bo på hotell underveis? Camping kan tilby en unik opplevelse, men hotell gir komfort.
Det er sant. Jeg forestiller meg at det å balansere begge kan være ideelt. Kanskje starte med camping og avslutte på et koselig hotell? Høres ut som en perfekt plan. En blanding av eventyr og avslapping. Nøyaktig. Natur om dagen og myke senger om natten. Jeg må innrømme at jeg elsker å sovne og lytte til naturen. Det er virkelig en magisk opplevelse. Jeg er ganske overbevist nå. Da har vi planen vår. Leksjon 12. Neste gang. Det er synd. Kanskje neste gang. Definitivt. Kos deg med dagen. Takk skal du ha. Jeg setter pris på den følelsen. Hva er planene dine for resten av dagen? Jeg har tenkt å lese litt mens jeg nyter en kopp kaffe. Det høres herlig ut. Hvilken bok leser du for øyeblikket? Det er en mystisk roman som har fanget oppmerksomheten min. Mysterier kan være ganske betagende. Jeg håper du liker det. Takk skal du ha! Hvis jeg avdekker noen spennende vendinger, skal jeg dele dem med deg. Leksjon 13. Utforsk Yellowstone. Yellowstone nasjonalpark. Rocky Mountains i Nord-Amerika er fantastiske. Det er de absolutt. Landskapet er utrolig mangfoldig. Geysirer og varme kilder er fascinerende naturlige underverker. Ja, og dyrelivet er ganske bemerkelsesverdig også. Har du hatt muligheten til å besøke noen nasjonalparker? Jeg besøkte en i fjor sommer, og det var en uforglemmelig opplevelse. Jeg kan bare forestille meg. Naturen har en måte å imponere oss på. Faktisk. Det er viktig å bevare disse vakre stedene for fremtidige generasjoner. En mest fortjent følelse. Leksjon 14. Nyttårsnedtelling. Bli med på nedtellingen på nyttårsaften. Jeg ville være glad. Dette høres spennende ut. 10, 9, 8, 7, er du klar for det store øyeblikket? Jeg er helt klar. Dette kommer til å bli spennende. 6, 5, 4, bare forestill deg spenningen i luften. Atmosfæren er elektrifiserende. Jeg kan nesten ikke vente med å feire. 3, 2, har du forberedt dine ønsker for det nye året? Faktisk. Jeg har en hel liste klar til å gå. En godt nyttår. La feiringen begynne. Leksjon 15. Budsjettvennlig servering. Fikk det! Hva med mat? Noen forslag til å spise på et budsjett mens du reiser? Sikkert. Gatemat er ofte et fantastisk alternativ. Gatemat kan være både herlig og billig. Hvilke retter anbefaler du? Tacos, pannekaker og dumplings er vanligvis publikumsbehagelige. De høres deilig ut. I tillegg kan lokale markeder tilby gode valg. Faktisk, og de gir ofte en smak av områdets kultur. Har du spist på et lokalt marked før? Ja, jeg fant en gang en skjult perle som solgte de beste falafelinnpakningene. Jeg skal holde øynene åpne for lignende skatter. Leksjon 16. Utforske lokale attraksjoner. Nærliggende attraksjoner? Det er sant. Det ville være fint å utforske noen lokale landemerker og nyte naturen. Absolutt. Det er noe spesielt med å fordype seg i lokal kultur. Kanskje vi kan ta en spasertur? Det høres fantastisk ut. Vandringer avslører ofte skjulte perler.
Jeg er enig. I tillegg til, de lar oss møte mennesker som kjenner området godt. Faktisk. Har du besøkt noen bemerkelsesverdige landemerker før? Ja, jeg så en gang en fantastisk katedral som viste utrolig arkitektur. For en fantastisk opplevelse. Jeg ville være begeistret for å oppdage noe lignende. La oss planlegge reiseruten vår omtenksomt. Leksjon 17. Samfunnsinnsats. Vi må få disse gruvene ut av jorden i Quito og Huambo-regionen. Det høres ut som litt av en oppgave. Hvordan ble du involvert i dette initiativet? Jeg tilbrakte morgen med et lite team fra Hallo. Det må ha vært en øyeåpnende opplevelse. Det var faktisk opplysende å se hvordan samfunnsinnsatsen hjelper miljøet. Jeg beundrer slike initiativer, de fremmer bærekraft og bevissthet. Nettopp! Det er hjertevarmende å være vitne til samarbeidsinnsats for en god sak. La oss fortsette å støtte slike bestrebelser der vi kan. Absolutt! Hver liten bit hjelper, og sammen kan vi gjøre en forskjell. Leksjon 18. Handleopplevelse. Den butikken skal jeg sjekke ut også. Du burde. Deres kundeservice er enestående. Jeg setter pris på god kundeservice. Det forbedrer handleopplevelsen enormt. Faktisk. Når kundene føler seg verdsatt, er det mer sannsynlig at de kommer tilbake. Hvilke spesifikke varer selger de som du anbefaler? De har et nydelig utvalg av håndlaget håndverk og lokale varer. Det høres spennende ut. Jeg har en forkjærlighet for unike og lokalt produserte produkter. Du vil elske det, jeg forsikrer deg. Gleder meg til å besøke butikken. Leksjon 19. Søker stil. Hvilke farger trenger du for prosjektet ditt? Jeg leter etter lyse farger som blå. Lyse farger fremkaller absolutt en følelse av glede og energi. Nøyaktig. Blå er allsidig og passer godt sammen med så mange andre farger. Det er virkelig et klassisk valg. Hvilken nyanse av blått foretrekker du? Jeg favoriserer en levende koboltblå. Det gir en slående uttalelse. Det er et fantastisk utvalg. Det vil gi et vakkert preg på prosjektet ditt. Takk skal du ha. Jeg gleder meg til å se det endelige resultatet med den fargepaletten. Jeg gleder meg til å se kreativiteten din blomstre. Leksjon 20. Mikrofonøyeblikk. MR Cavett tok mikrofonen og bleknet ved synet av hundrevis av kvinner. Det må ha vært en overveldende opplevelse for ham. Faktisk. Tenk deg spenningen og angsten han må ha følt. Klarer han å holde en god tale? Først snublet han, men så fant han selvtilliten. Det er ganske imponerende. Har publikum reagert positivt? De heiet på ham, noe som absolutt hjalp. Det er bemerkelsesverdig hvordan oppmuntring kan endre atmosfæren. Ganske så. Har du noen gang møtt en lignende situasjon? Leksjon 21. Sjekk det ut. Jeg må kanskje sjekke det ut. Definitivt. Du vil ikke bli skuffet. Hva kan jeg forvente når jeg besøker? En sjarmerende atmosfære med herlige snacks og drikke. Det høres fristende ut. Noen signaturelementer jeg bør prøve? Sjokoladekaken deres er kjent. Det kan være lurt å ha en skive. Er det virkelig så bra? Absolutt.
Mange hevder at det er livsforandrende. Nå har du vekket interessen min. Jeg skal dra i dag. Leksjon 22. Kirurgisk støtte. Før operasjonen min vil mora min gå med meg. Det er fantastisk. Det er alltid hyggelig å støtte. Faktisk, sykepleierne vil ta temperaturen min på forhånd. De sørger generelt for at alles helse er optimal, ikke sant? Nøyaktig, det letter sinnet å ha slike kontroller. Hvordan har du det med operasjonen? En blanding av spenning og nervøsitet, må jeg si. Det er forståelig. Hva med en distraksjon? Ja! Kanskje jeg skal se på en serie før den store dagen. Leksjon 23. Innsjekking sent på kvelden. Jeg har nylig hørt at for sen innsjekking er det ingen ekstra kostnad. Er det sant? Absolutt. Mange hoteller tilbyr denne fleksibiliteten for sine gjester. Det er ganske praktisk, tror du ikke? Faktisk sparer det mye bry. Jeg er alltid bekymret for uventede kostnader når jeg reiser. Jeg forstår bekymringen din. Det er viktig å spørre om eventuelle gebyrer på forhånd. Nettopp! Jeg foretrekker også å vite at jeg har alternativer tilgjengelig hvis flyet mitt er forsinket. Nøyaktig. Sene ankomster er ofte uunngåelige, spesielt med dagens reiseplaner. Så, hva synes du om å bo på et hotell som ønsker seg en innsjekking uten ekstra kostnader? Jeg tror det er et fantastisk valg. Det kan forbedre den generelle reiseopplevelsen. Jeg må være enig. Det gir et ekstra lag med komfort å vite at man kan ankomme uten økonomisk straff. Leksjon 24. Hiroshimas fredsmuseum. Har du hørt om fredsmuseet i Hiroshima? Den viser gjenstander etterlatt av eksplosjon. Ja, jeg synes det er ganske fascinerende. Det er bemerkelsesverdig hvordan historien kan læres gjennom slike gjenstander. Faktisk! Det fungerer som en gripende påminnelse om fortiden. Kan du forestille deg å være vitne til en slik hendelse? Det ville være en dypt emosjonell opplevelse. Museets formål er å fremme fred og forståelse. Absolutt. Det er viktig at fremtidige generasjoner lærer om konsekvensen av krig. Jeg er enig. Jeg tror å besøke slike steder bidrar til å innpode en følelse av ansvar i oss. For ikke å nevne, det oppmuntrer til meningsfulle samtaler om hvordan vi kan forhindre lignende tragedier i fremtiden. Nøyaktig. Museer som det handler ikke bare om å vise gjenstander, de handler om å fremme empati og bevissthet. Videre ville det være fascinerende å se hvordan samfunnet har gjenoppbygd seg siden den tragiske dagen. Leksjon 25. Friske valg. Jeg tror det er på tide å diskutere dagligvarelisten vår. Skal vi begynne med frukt og grønnsaker? Det høres utmerket ut. Ferske råvarer er avgjørende, og det kan forbedre måltidene våre betydelig. Jeg er helt enig. Hva med å vurdere noen sesongens frukt for å sikre den beste smaken? Absolutt. Sesongens frukt smaker ikke bare bedre, men har også en tendens til å være rimeligere. Nettopp! I tillegg vil det å legge til noen fargerike grønnsaker lyse opp platene våre, tror du ikke? Ja, faktisk. Elegant presentasjon kan heve selv de enkleste rettene. Videre bør vi ikke glemme spiskammerstifter. De er avgjørende for matlaging. Du har rett. Varer som korn, bønner og krydder er ryggraden i mange herlige oppskrifter.
Så skal vi også lage en liste over hva vi allerede har hjemme. Dette vil hjelpe oss med å unngå duplikater. Leksjon 26. Erran-eventyret. God dag, er du forberedt på eventyret vårt i dag? Det er jeg absolutt. Jeg må gjøre noen ærend etterpå. Fantastisk! Skal jeg kjøre deg til museet da? Ja, det høres perfekt ut. Når skal vi møtes? Hva med klokken 11 om morgenen? Det fungerer bra for meg. Flott! Jeg håper du har en liste over ærend du trenger å utføre. Selvfølgelig! Jeg vil ikke glemme noe avgjørende. Utmerket planlegging. Jeg beundrer dine organisatoriske ferdigheter. Leksjon 27. Motefunn. Har du lagt merke til at den nye butikken i sentrum har et bredt utvalg av klær? Ja, jeg har hørt om det. De imøtekommer både menn og kvinner, gjør de ikke? Nøyaktig. Det ser ut til at de har noe for enhver smak. Jeg er spesielt interessert i deres utvalg av tilbehør. Tilbehør kan virkelig heve et antrekk. Skal vi besøke den i helgen? Jeg ville glede meg enormt over det. Kanskje vi også kan lage en liste over hva vi leter etter mens vi er der. Det er en fantastisk idé. Jeg vil ikke bli distrahert. Eller vi kan ende opp med 100 forskjellige ting vi ikke trenger. Leksjon 28. Kulinarisk eksperiment. Jeg oppdaget en ny oppskrift på nettet, og jeg er ganske spent på den. Det høres herlig ut. Hva slags tallerken er det? Det er en gourmetpastarett som krever noen uvanlige ingredienser. Jeg elsker en god utfordring på kjøkkenet. Jeg vil gjerne prøve det med deg. Fantastisk. Skal vi samle alle nødvendige ingredienser sammen? Jeg er sikker på at jeg kan hjelpe til med det. Kanskje vi kan gjøre det til en morsom matlagingsbegivenhet? Absolutt. Jeg liker en god latter mens jeg lager mat. Det blir et kulinarisk eventyr å huske. Leksjon 29. Helsehøst. Det er viktig at vi har en overflod av frukt og grønnsaker i kostholdet vårt. Jeg kunne ikke være mer enig. De er avgjørende for helsen vår. Er du klar over markeder i nærheten hvor vi kan skaffe ferske råvarer? Ja, det er et nydelig bondemarked som selger økologiske råvarer. Perfekt! Når skal vi dra? Hva med denne lørdagsmorgen? Det ville fungere fantastisk for meg. La oss lage en liste slik at vi ikke overser noe viktig. Avtalt! Jeg gleder meg til vår sunne shoppingtur. Leksjon 30. Taxi til flyplassen. Flott! Jeg må ta en taxi til flyplassen. Jeg kan hjelpe deg med det. Når er flyet ditt planlagt? Det er satt til å avreise om omtrent 1 time. Da bør du skynde deg. Har du bestilt taxi på forhånd? Det har jeg dessverre ikke. Syns du det er for sent? Ikke nødvendigvis. Det er fortsatt litt tid. La oss prøve å ringe etter en umiddelbart. Det høres ut som en klok plan. Har du en foretrukket drosjetjeneste? Ja, jeg anbefaler å bruke Yellow Cab-selskapet. De er ganske pålitelige. Utmerket valg, og tilby rask service er det de gjør best. Leksjon 31. Demokratisk dans. Tenk deg å prøve å få en elefant til å danse gjennom et minefelt. Det høres helt latterlig ut. Hvordan skulle man i det hele tatt starte en slik oppgave?
Vel, man kan hevde at det ville kreve en demokratisk tilnærming. En demokratisk tilnærming for en elefant? Det høres mest merkelig ut. Faktisk, det ville innebære å stemme på den beste ruten og dansetrinnene. Kanskje vi kan danne en komité? Møter ville være ganske morsomme. Jeg kan bare se for meg minuttene fylt med seriøse overveielser om bagasjeromsbevegelser. Og debatter om passende kransko til elefanten. Absolutt. Hvem visste at det å danse med en elefant kunne være så komplisert? Leksjon 32. Vinterantrekk. Søsteren min tar på seg hatten og votter hver vinter. Det er viktig for å holde seg varm, spesielt i frostige dager. Faktisk. Moren min insisterer alltid på å ha på seg favorittskjerfet sitt. Hvilken farge er hennes favorittskjerf? Det er en levende rød, ganske slående mot den hvite snøen. Rød må passe henne pent. Har hun mange skjerf? Hun har samlet en variasjon gjennom årene, hver med en unik historie. Å samle historier sammen med skjerf høres herlig ut. Det gjør absolutt vinteren morsommere for henne. Leksjon 33. Koselig reservasjon. Har du bestilt overnatting ennå? Ja, jeg fant et koselig hotell i hjertet av byen. Det høres nydelig ut. Er det et boutiquehotell, eller er det en del av en kjede? Det er et boutiquehotell. Hvert rom har en unik innredning som gjenspeiler lokal kultur. Så herlig! Jeg kan bare forestille meg sjarmen det utstråler. Har du sett noen bilder? Det har jeg faktisk. Rommene er utsmykket med sære kunstverk og vintage-møbler. Høres ut som den perfekte Instagram-muligheten. Planlegger du å fange hvert hjørne? Absolutt. Jeg hører at kaffen i hotellobbyen også er utsøkt. Mener du å fortelle meg at du aldri kan dra? Leksjon 34. Soloutforskning. Hei, har du noen gang vurdert å reise alene? Egentlig tenker jeg på å dra på et soloeventyr snart. Det høres spennende befriende ut. Hva er din destinasjon? Jeg vurderer en tur til fjellet for litt fotturer og ensomhet. Fjellene. Det ser ut til at du ønsker å omfavne naturens ro. Nettopp. Faktisk er det et tilfluktssted fra det travle bylivet. Å reise alene har sin appell, gjør det ikke? Det gjør det virkelig. Det er noe frigjørende ved å ikke ha noen fast reiserute. Jeg kan bare forestille meg hvordan opplevelsen ville utdype din selvbevissthet. Leksjon 35. Morgenritualer. God morgen. Har du fått kaffen din ennå? Ja, det er mitt oppvåkningsritual. Det er ingenting som det. Jeg er enig. En god kopp kaffe kan lage eller ødelegge en morgen. Faktisk! Jeg føler meg ofte som en zombie før min første slurk. En koffeintransformasjon, hvis du vil. Hva er din favoritttype? Jeg er glad i en rik espresso, men jeg liker en kremet cappuccino av og til. Du ser ut til å ha en ganske sofistikert palett. Takk skal du ha. Jeg tror at kaffedrikking skal være en opplevelse, ikke en nødvendighet. Jeg kunne ikke være mer enig. Så, hva er bryggehemmelighetene dine?